Der er det ingenting å se. På sin tredje sentrale midtbanespiller. Her kommer Grim til Katschi. Han gjør det selv. Nå gjør det. Katschi kommer inn med kippen, og så skyter han. Nu fick han föran alltså chansen från start efter Jag tar med den här Sivert Solli så kommer Jönna så skjuter han och så redde Ricardo Elverums Det blir det I tvillingen och så är det Jens Petter Haugen som sätter en över av ett fantastiskt frispark av Martin Bjørnbakk. Var många av spelarna I första omgången kanske men inte klart att lyckas lika bra med det nu efter pausen. Kommer Enkerud, drar av seg av Daniel Edvardsen, som rask og kommer seg på rett side igjen. Og så blir det tunnel, og så det straffespark! Så det straffespark til Elverum. Daniel Edvardsen blir dratt tunnel. Og så redder Ricardo! Han prøver å sette den midt I mål, men Ricardo der og henger igjen foten og setter den over mål. Ja, den han jubler som... Det er altså litt etter han lager straffe Edvardsen, litt mer kontant I det han holder på med etter det. Så det innlegg mot oppsett, og så... Får han ta det ned, så legges det ut I feltet, og så det, så faller det til Trond Olsen, og så 2-0! Så det 2-0! Ballen ramler ned I feltet til Trond Olsen, og når han får stå helt alene på 5-meteren, da bommer ikke... Så kommer Fardal oppsett. Og så drar han seg fri seg igjen alene av keeper! Så skyter han høyt over! Gigantisk mulighet for Fardal Opseth til å putte sesongens tredje, og det burde han vel... Edvardsen, men denne gangen dømmer ikke dommeren. Og så kommer Glimt, se de tre mot igjen. Jens Petter Hauge, du har med Trond Olsen. Slepp den til Trond Olsen, som setter den I mål! 3-0 til Bodø Glimt, det kom kontringa som vi snakket om. Jens Petter Hauge, hold ballen, slepp den til Trond Olsen, som alene... Vil ikke sende opp for mye folk, kommer frisparket, og så det skåring med Kristian Fardal Opseth, som på rett plass, styrer den opp I vinkel, og vi har 4-0 til Bodø Glimt. Thomas Jakobsen som får den ballen I seg, når Glimt prøver å klarere. Så det opp mot Mladenovic, kommer seg fri, og Glimt 5-3. Mladenovic går rett inn selv, og så skyter han I mål! 5-0, Nemanja Mladenovic I debuten for Bodø Glimt. Gjør alt selv, drar seg fri på siden. Det kunne fort ha sett annerledes ut når Elverum fikk straffe etter en times spill. Der blås dommeren av, og det ender 5-0. Kunne sett annerledes ut når Elverum fikk straffe etter en times spill, men Ricardo redda...